Velkommen, folkens, til en helt ny session med Final Fantasy 14 A Realm Reborn Heavensward Online. Jeg står her nå sammen med min trusty Moogle companion, som nå er min venn fra denne dagen til alle dager. Vi skal være venner, og med meg har jeg selvfølgelig de tre andre. Nå var det bare jeg som snakket, så nå vil jeg gjerne at noen skal snakke. Ja, hei. Hallo. Hei. Hva driver dere med? Stirrer tomt ut i det store åpne verdensrom og tenker på... Jeg ser på en fyr som sover. Sorry. Og jeg har fått meg ny kappe siden sist. For jeg har gjort litt, gjort litt off-cam, så det har blitt level 10 og greier. Ja. Og så har jeg fått en ny kappe. Og en ny staff. Fy faen, det hører på hua. Ja, stacked. Level 11, og kvittet meg med granny panties. Så nå, life goals. Nå er jeg klar for eventyr. Men skal vi si litt om hvem vi er i spillet, folkens? Ja, for det glemte vi å gjøre forrige gang. Charlotte! Skal jeg begynne? Ja. Jeg har ikke spilt så mange MMO-er før, og så er det lenge siden jeg har spilt. Men jeg har aldri egentlig vært mage før, men det er jeg nå. Så jeg driver med sånn tryllekunstner og magi og sånn. Og jeg begynte jo med Blizzard, og nå har jeg også fått Fire og Lyn og Surecast. Det er jeg ikke helt sikker på hva er. Og så har jeg sånn... Helt sikkert. Surecast, og så kan jeg kaste Sleep og masse andre spells. Du har fått veldig mye spells, jeg har litt sånn to, jeg. Med å drive med. Men du har The Healing? Jeg er jo healer, egentlig, men for det meste nå så driver jeg å kaste stein, fordi det er ikke noe vits å heale disse mobsene til å dø. Du er for dårlig til å kaste stein. Du er for dårlig til å kaste stein. Så jeg kaster stein på ting. Men når vi møter hverandre, så er det du som skal holde oss i livet. Ja, og det gleder jeg meg til. Det blir gøy. Det gleder jeg også meg til. Det eneste jeg har lyst til å gjøre akkurat nå, det er å finne dere, men vi må bli level 15 først. Ja, for vi er jo, i hvert fall mange av oss er jo ikke eksperter i Final Fantasy 14, men... Vi har jo tenkt så langt at vi har valgt hver vår class og sånn. Og vi er et... Hver vår rolle. Ja, det er vi. Vi er et fullverdig team. Det er vi. Et light party av dimensjoner. Yes. Ja. Så Carl og Sønsen, fortell om dere selv. Da kan, dere siden selv. Vi prater om roller, så kan vi gå lekende lett over til meg. Så frekk var jeg. Ja, gjør det. Gjør det. Da er jo godeste Charlie, er jo da sånn damage dealer. Så er jo jeg da en slikens tank, som det heter. Men vi er samme rase, vi. Vi er aura begge to. Vi er en aura, som da er drage-furries. Drage-furries. Drage-furries, ja. Jeg har jo sånn hale som stikker ut av... Stemper. Så det er masse horn. Ja. Forskjeller rundt halsen og nesa, hele pakka. Jeg er jo da tank, og det er han som skal... Jeg er han som skal få juling, mest juling, så de andre kan banke skiten ut av det vi skal sliss mot. Ja, du er han som sier, hei, kom her og se på meg, mens vi banker opp alt. Ja, nettopp. Ja. Jeg er han som mobber litt. Han er udødeløst, som tåler alt. Men Svensen er veldig motsatt av meg sånn, egentlig, fordi jeg tåler ikke noe damage hvis fiende kommer liksom direkte på meg, så da vet jeg. Nei, men vi har jo etablert det nå at jeg er storebror. Ja. Da er jeg han som skal beskytte, ikke sant? Ja. Og da er jeg siste mann som er den dedikerte fysiske DPS-en. Så jeg har en lance som nå ser ut som et merkelig penishode. som skal brukes til å hakke, til å penetrere diverse ting, rett og slett. Rar. Så, penetrator. Yes, I am the penetrator. Og så har jeg da min trofaste Moogle-venn som skal være med og fortelle vitser og ha det gøy sammen med meg. Ja. Han skal fortelle vitser. Ja, han gjør mye, han. Ja. Han gjør vel egentlig ikke så mye. Han bare... Hva skal han hete da, Carl? Det er spørsmålet. Jeg må finne på noen søtt Moogle-navn. Muppe. Muppe? Muppe. Ja, eller Mupp. Mupp. Lille Mupp. Lille Mupp. Det lener jeg litt mot. Det er McKevin som Mupp. Med winning team. Oh, yes. Da sier vi det. Jeg har den main questen her som ikke har kommet så veldig langt på.
som jeg skal begynne på nå. Og da kommer det antageligvis en cutscene. Det gjør det nok hos meg også. Ja. Skal vi si klar, ferdig, gå, Karl, så tar vi det samtidig. Ok. Klar, ferdig, gå. Proceed. You're about to enter an instanced battle. Oh, Sultan King Arthur. Hallowed spirit of my life. Ja, det er voice acting, eller? Ja, veldig bra. Ja, det er det. Wow. Åh, det er en liten lalafyll. Ja, det har jeg også. Og vi har reise. Åh. Show yourself. As you command, O Lilira. Oi, det var veldig kroppsspråk på hodet av meg. Forgive my selfish desire to assure your welfare. I don't recall requesting an escort. Simply pretend we never met and continue on your way. Kuplokopp. We both know I can do no such thing. It isn't safe for you here alone. At han kjenner mupp. Her en kar som heter spørsmålstegn. Oi. Den, er det derfor en steampunk lalafull? Lalafull. Would you like a falafel, lalafull? You did it. Det er litt sånn jeg savner nesten at det ikke var voice acting. Det var litt sånn rar. Han høres veldig rar ut. Ja. Åh, ja. Så rar! Jeg synes både Mugen og han. Ja, Mugen også i og for seg, men han også er liksom sånn, nesten sånn stemmeskifte. Ja, litt sånn preteen, liksom. Ja. Bare han ikke sier kubo. Jeg er redd for at det kommer, altså. Ja, Mugen, det kommer et monstrosity! Nei. Demon thing. Nei. Ja, det innså det hørtes veldig lite. What are you going to do? Oh no. Da sjonglerer jeg noen fiender. Oi, der kommer tre. Oh Jesus. Det kommer tre. Oh, det var sinna tre. Oi. Flere sinna trær. Oh shit. Men de alle der. Shit, okay. Going down. Jeg skal gjerne vett her, for jeg har jo sånn... We are going to kill it. Åh. Kill it with murder and stuff. With murder? Ja. Jeg føler de stemmene her passet dårlig, altså. Åh, jaså. Ja, det var litt sånn merkelig. Ja, litt merkelig. Åh, han hadde mye liv. Han er Blanka her. Blanka. Blanka. Duty commenced. Hello, duty. Det er en level 12 Blanka. Prøver liksom å få kamera i en bra vinkel her. Be exciting, be epic, dammit! Åh, det er to av de! Nei, det er flere! Oh my god! Ja, det er mange her også. Det er liksom en boss, det er mange. Lord. It multiplied! Jeg vet ikke om Marauders bare kan ha økser, senpai. Åh, nei, det er vel. Det er jeg litt usikker på. Sånn på stående fot. Åh, han healet meg. Det var flaks. Jeg tror kanskje det bare er Great Axe. Dette er noe mot Great Axe, men åh. Jeg skal ikke si det for sikkert. Men jeg tror kanskje. Åh, nei. Kan du bli bare kvalifisert som Marauders Arm? Ja. Interesting. Ja, ja. Åh, nå har jeg en healer på laget. Det er nice. Ja. Da føler jeg hvordan det er før jeg møter dere. Det er liksom så mye lettere å være. Oi, oi, nå kommer det små rumpebaby-trær. Rumpebaby-trær? Rumpebaby-trær. Ja, små rumpetrær. You heard it here, folks. Yes. Drep dem. Ja. Drep rumpebaby. Drep alle. Oh, god. Å nei, jeg har ikke mer magic points. Stopp og lanser de rumpene, da vet du, så kanskje det... Ja, shit. De, ja, nå ble jeg healet, heldigvis. Ja, heldigvis er det en som healer meg her også, for nå er det fem stykker av de der... svarte greiene. Fight joined. Nå er det snart død! Det er dumt at man driver og fokuserer på de små, ass, men de var veldig på DPS. Var de veldig på DPS-en? De var veldig på DPS-en. Altså, da må du be dem slutte, altså. Ja, jeg synes ikke noe om det. Sånn! Hvis jeg... Finally! Så er det han igjen. Eller?
Finally, someone let me out of my cage. Invalid targets. Oi, jeg klarte det. Hei, hei. Yay! Yeah. Duty complete. Vi vant. Hadde 25 minutter. Enjoy your cutscene reward. Ja. Bra. Enjoy your bit of lore. Han var litt kjekk, han der spørsmålstegnmannen. Åh, det ligger en blå ting på bakken. På siretøyen, kanskje han begynner å rødme. Er han litt sånn grå med langt hår? Nei, han er litt ung, kjekk fyr med hvitt hår. Aha. Jeg er litt svak for de. Jeg skjønner dette. Jeg er også en ung, kjekk mann med hvitt hår. Åh, ja. Det er kjekt å vite. Ja. Oi, nå skjer noe. Jeg plukket av den blå tingen. Det skjedde noe da jeg plukket opp det skjer noe, ja. Det er sånn alchemy shit. You picked up a blue rupee, don't spend it all in one place. Det var litt episk. Oi, oi, oi. This is many jellyfish. I think they're getting jelly. Oh. Jeg vet ikke hva den lyden var, den bare kom. Nå står jeg badass og kjekkass. Badass kjekkass, ja. Det er inne litt på begynnelsen, bare sånn hear, feel, think, ja. Stuff. Ja. Touch. Lick. Spread. Nei. Spread. Open wide. Oh god. You ruined it. Ruined det på måten. The ruin of cutscene. Det er meteorregn her. Da kommer Clark Kent. Oi. Crystal. Kanskje det er the twist. Mac Evans er egentlig Superman. Er det derfor du kan ha briller? Ja. Bare rantantant. Oi. Mer voice acting. Nei, men. Nei, så fantastisk. Der er Marihøn det her, og vet du hva den heter for noe? Nei. Dette er en in-game fiende. Den er ikke oppkalt av noen, vet du hva den heter for noe? Nei. Den heter Skogsfru. Nei, men. Skogsfru? Ja. Åh. Marihøne Skogsfru? Ja. Fyfy. Nei, men det hender jo det kommer litt sånne nordrønne ting inn i, inn i Final Fantasy. Ragnarokk og. Stille. Men han er level 50 da, så jeg tror jeg lar han ligge. Det tror jeg. Nå skal jeg redde verden. Ja. Skal du redde vær, da? Rett fra plukke blomster til redde verden, ass. Oi. Det er godt noen gjør det. Jaha. Jeg driver å snakke med noen krystaller. Same. Er ikke en som heter noe, faktisk. Dette er jo faktisk veldig Final Fantasy, det liker jeg. Det var veldig epic. Det er litt sånn crystals. Det er en marauder som er en marauder som løper forbi meg her som heter Scroty Mac Boogerball. Og det var en kjempekrystall sammen med alle de små. Det er det hos meg også. En kjempekrystall. Jeg ser andre folk som flyr forbi. Kanskje du er en av de, Carl? Ja, kanskje. Ja, nå tror jeg det skjer. Ja, nå ser jeg det ut. Ser du meg, eller? Jeg har ikke sett deg enda. Det hadde vært jævlig artig. Det hadde vært litt morsomt. Det hadde vært veldig synkronisert. You are the chosen one, and also these other 1000 people. Wow. Chosen. I'm coming. Chosen one. I'm coming. Wee, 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 wee. Wee, wee, wee. Den filmen er så morsom. Ah, jeg har bare sett den en gang, men jeg vil se den igjen. Ja, jeg har sett den litt for mange ganger. Hvilken film? Kung Pao heter den. Parodi på alle fighting-filmer, basically. Ja. Det er nydelig. Yes. Sletten og retten. Her er mugelen igjen, vet du. Hei, Øys. Jeg var ikke mup nå. If I only knew. A denizen of the void at any rate. Var det han kokkerspaniel den tredje? Hva er han der? Wannabe Tyrion Lannister her igjen. The question isn't how, but who. Han er det lille lalafilm. Som har sånn der tenåringsstemme.
Hva var det du spurte om? Don't suppose the answer came to you in a dream. Hvem? Nei, jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Never mind. Glem alt. Det bare jeg som sier. I just work here. No sooner did you fell the beast than you Jesus. Fell asleep. Nå er aksjon hos meg. Jeg slåss mot en sånn her steinkjempe. Oi. Good luck and may the bare semblet seg foran meg. May the force be forever in your favor. Ja, det... Of course. This changes everything. Altså, nå skal jeg kaste stein på en sånn steinmann. Skal jeg ut og kaste stein? Liksom. Du skal bygge han opp. Fight fire with fire. Han burde jo bare absorbe dette og bli kjempesterk. Men Carl, hun kaster stein på steinkjempe, ikke flamme på flamme. Åh, jeg skjønner. Da var det jeg som var den dumme. Ja. Ja. Du er så, du er så tullebok, altså. Ja. Det er du. Nå bare foregår det masse rundt meg. Jeg bare står der og ja, ja. Yeah, cool beats. I'm here too. I'm your guy. I'm your guy. I'm your guy. Stay awake. You sense a hostile presence. En... En dinosaurestruts? Oi. Ok, hva skal vi nå? Det er ikke lov å si. Report to Papa-san. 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 Pull out the sword. Det høres ut som en lalafell. Skal du pull out the sword? I'm gonna pull out the sword. Skal du gjøre det helt av deg, eller? Ja, ja, ja. Fy fader, ass. Jeg drepte steinmannen med stein. Yeah! Jeg er foreløpig not a fan of the cutscenes with the dialogue. With the voice acting. Nå møtte jeg dem igjen nå, men de var ikke voiced nå, av en eller annen grunn. Ah, ja. Jeg pullet sverdet ut fra stoppen. Du hadde brukt opp voice acting. Ja, gått tom. Her er pappa, Sjøen. Jeg liker at han har sånn der neck-tattoo, han er en lille... Ja, de har det begge to, sier han. Minst er en kjempe-badass. Nå skal jeg levere sverdet til Galfrid fra stumpen. Stumpsverdet? Ja. Har du ikke allerede slåss mot de der rumpetrærne? Jo, jeg har det. Så, it's a theme. Da fikk jeg dratt sverdet ut av stumpen. Ja, det er bra. Det er bra. Så nå er McKevins på vei til Jadeithic for å levere det mystiske sverdet. Ja. Tja. Tja? Tja. Sånn et første faktisk viktige verdensreddende oppdrag. Ja. Ikke sånn sverd uten en stopp. Yes. Se for å rydde og plukke opp blomster. Og... Ja, det er viktig det, altså. Ikke det, men... It's so dirty in the city. You must clean up. Yes, sir. I'm your guy. I'm your guy. The sword in the stump. And a dead exile? Yeah! Level 11. Hey. Gratulerer. What's that? A dubious couple sporting peculiar spectacles? Ha ha ha. Det var morsom, men jeg skjønte den ikke. Ha ha ha. Ha ha ha. Have been with us since before the calamity, ja. Så har de vært i spillet siden. Var Fifi, altså. Quest complete. Det er liksom The Calamity. Hva da? Nei, at server-resetten og det der, det liksom var Calamity. Ja, det er liksom inni i historien så har det skjedd på en måte. Ja. Ja, nå er jeg også, nå er jeg også level 11 forresten. Yes! Quest Hva complete. Har Charlotte vunnet i dag? Litt experience og litt penger. Ja. Galfrid, chief instructor at the Bannock, wishes you to collect Shigo eggs. Ja da. Neste gang så kan jeg få steak. Marmot steak. Hurra. Aha. Jeg bare ser for meg at han McKevins bare blir sintere og sintere i uttalen for hver gang han må I'm your guy. I'm your bare, guy. I'm your guy. Jeg har ikke noe bedre å gjøre. Og Chigo er fluer. Jeg skal samle flueegg. Egg? For i all verden vil denne mannen ha flueegg. Begynner jeg snart å lure på om han prøver å holde meg for nær, altså. Bare, skal vi se hva vi får han der med Kevin til å gjøre den gangen. Det er en elaborate prank. Ja, ja, det er en prank. Hele spillet er bare en prank. Bare se hvor mye det går an å få meg til å gjøre. Kommer opp og så...
Du må plukke litt bare vent nå, sier han. Han du må plukke litt rose for oss. I am your guide. Jeg mener, veldig bra, veldig bra. Bare, ja, selvfølgelig kan du være med i gjengen vår. Du må bare rulle deg rundt i søla. Ta rive ut 5 fjær fra rumpa på en sån strutsdinosaur. I'm your guy. Alle står der bare. Douchebag. Ja, gjerne det. Fader av douchebag. Faen for en kølle. What the freak? Jeg skulle... Ikke sant? Jeg skulle ta noen sånne dyr. Og så er det noe som heter Snapping Shrew. Men det var ikke det jeg skulle ta. Jeg skulle ta Snipping Shrew. Snipping Shrew, ja. Ja, sikkert helt annerledes. Snipp og snapp. Ja, helt sikkert. Så da, ja, se her, ja. Det du holdt med en time nå, det var feil. Du skulle vært på snipping, ikke snapping. Ja. Her var det shiny shit. Det så jeg ikke jeg, da. Æsj, det var så godt kjempegrat. Jeg må forresten gi en liten shout-out til Colonel Miao, som har hjulpet meg veldig mye med å fikse opp guen min. Så nå ser det mye finere ut og mye mer åpent ut enn det gjorde. Og det er takket være Kristines ekspert. Ja, samme her. Fikk flyttet litt rundt på ting. Senpai is strong. Yes. Senpai is life. Oi. Yes. Men det er bra. Larger than life. Vet dere hva, folkens? Nei. Jeg har fått meg en ny thrust. Og hva heter denne? Heavy thrust. Oi. All right. Skulls under heavy thrust. Skulls under heavy thrust. Det er, jeg tror det er Legend of Dragoon som har de beste koffertnavnene på angrep. Oi. Det er sånn der... det er et som heter Explosion, og så er det et annet som heter Final Burst. Oh. Det er jo sånn, det er sånn at vi snart kan møte hverandre, er det ikke? Jo, på 15, etter at man har gjort... En quest? En questen. Ja. På level 15. I see. Ellers er det class-questen på level 15. Der er en eller annen level 15-quest. Altså, main-questen gir meg bare masse mat. Som reward. Nå kan jeg få mustard eggs. Altså sennepegg. Sennepegg, ja. Mm. Ja. Til det mye oppspunnet sennepfæveren. Sennepfæveren, ja. Er den som driter sennep i lufta. Ja. Og så basher den på unnet folk, og folk bare, mmm. You now have access to the armory system. Hey. Quest to unlock the other classes can be undertaken. Hei, ja, den fikk jeg også. Oi, oi, jeg må inn i en hule hvor det er masse ekle ting. Ooh. Have no fear. Jeg synes jeg leste noe om det at du bør i hvert fall få den første startklassen din til hvert fall rundt 30, og så kan du hoppe til noe nytt. Ja, det hørte jeg også. Det stemmer. Det stemmer, senpai. Ja. Ja, men det er bra. For du må ha main-klassen i 30 og en annen i 15 for å få en sånn ny super-ting. Ja, du må ha main-klass i 30 og så sub-klass på 15. Da unlocker du en jobb. Ja. Som er liksom advanced type class nå. Og når du da fortsetter å levele den jobben, så leveler du på en måte main-klassen din. Og neste gang kan jeg få ting jeg ikke har, sånn wristband og wristlets. Yay! Som gir, og den ene gir intelligence, da må jeg ta den da. Fordi jeg skal være sånn smart.